Jeg kan også ønske velkommen hit til Meløs stadion igjen for seriekamp I 2. divisjon. Det Moss som tar imot Drammen. Men Drammen har ikke etablert spill I det hele tatt over midten og skal jo slite her. Kommer Lukas Falkowski fri på høyre, slår inn. Et brukbart innlegg om han treffer ikke en gule. Thomas Clausen prøver å skyte på direkten på andre ballen, men treffer muren. Jobber Dooley Johnson veldig bra. Får pirket ballen til Falkowski, innlegg igjen. Der det 1-0! Super Fabian Stensrud Næss fram på den fra Malkowski. God gjenvinning av Moss. Bra jobba Dooley Johnson og Moss har fått den starten som vi ønsket oss. 1-0 på Meløs. 7 minutter. René Elshaug. Der kommer langskuddet og det godt. Endelig. Takk René Elshaug. Den har vi ventet på. Bra skudd. Har retning mot venstre hjørne, men Herman Rodén har god tid på seg og bokser den ut. Se om vi kan få en utdeling på det også da. Ja, det bra slått, det var det så, og der Fabian Stensrud Næss igjen. Ja, fantastisk utdeling på Næss I dag. To sjanser, to mål. Nå gjør Johnson nå, triller han igjennom til bare så, som velger å legge inn. Skal vel treffe Fabian Stensrud Næss, skal vi få hat-tricket? Yep! Det vel ikke han som får den, men han får assisten da. Banker ballen inn I beinet til Dooley Johnson. Det 3-0. Dooley Johnson, og så kipper han den ballen inn mot Fabian. Ja, jobber godt, Næss, og jobber til seg straffespark. Så Omar såpass stabil på dette her, så han skal kunne sette det straffesparket. Det han, uten å blunke. Ikke noe problem. Keeper Odén og ballen til hvert sitt hjørne. Moss leder 4-0 på Meløs. Nå, Fabian Stensrud, ja, kommer seg ut av med ballen. Der kommer Malkowski igjen, og det jo et gult kort. Nå det da en av disse spillene nummer 5 som skal tilsnakkes. Hvem av dem setter han kortet på? Mannen som sto for forskjellelsen, eller den andre femmeren som går rett ved siden av nå. Ja, da beklager jeg Mats Nilsen Knedal for at jeg har gitt deg urettmessig gult kort og kritikk. Det var forstått ikke min skyld. Og så det Moss igjen, og så det mål! Hallo, for en kjempeskåring! Ja, René Elshaug som drar seg rundt og får listet den ballen inn til Thomas Clausen. Clausen har skåret mange penere mål enn det, men du verden gjør ingenting. Mål mål. 5-0! Da René Elshaug som driver sin egen idrett og slår glimrende gjennom til Fabian Stensrud Næss som rekker den. Og dette skal være skåringen, det. Og det det. Ja da, sånn skal det kan fotball spilles. Det ikke vanskeligere. Vi har spilt 49 minutter. Moss fortsetter og starter tidlig. Det 6-0. Blir ikke Tim Reinbakk etter den manøveren der. Og skårer, altså, ja, det ikke lenge siden jeg nevnte det. At det der feilen kommer, hvis det kommer noen. Og der kom en, Tim Reinbakk, sløft mot den hele seg, og så mener Elisabeth at dette her offside, at det Drammen-program som tar med seg ballen. Det kan godt om det det, men uansett så det sløft å slippe til det der. Dommeren tolker jo dette som at det Elisabeth som pirker borti og dytter ballen videre. Det ikke hans skyld. Dette her ene og alene Tim Reinbakks fortjeneste. Da det 20 minutter igjen da, Oskar, på å få til noe ordentlig med den. Rommene der, og bevegelsen der, og det bare det siste som står igjen. Nå Moss på vei gjennom igjen, og Fabian Stensrud Næss tråkler seg gjennom. Ja. Det fint det. Fabian Stensrud Næss den med tre målskårer. Ikke noe kunstmål det gjelder, men det bra innsatt, bra trøkk, og han vil ha den ballen med seg. Og får belønning for at han aldri gir seg, da, Fabian Stensrud Næss. Vet ikke hvem han der baller, så skal vi ikke sette det. Oba, best er det! Tupper den mellom beina på Herman Rodén. Ball av RSO. Og da står det 8-1. Drammen som prøver seg på venstre siden.
Ja, det er onside også på 6 som får en dårlig touch og roter ballen utenfor sidelinja. Så blåste det straffespark. Gult kort til Tim Reinbakk, sikkert for munnbruk. Frode Larsen mot LHG Sek, og Frode Larsen vinner! Dårlig straffespark, men en bra redning av Frode Larsen. Nå kommer Tim Reinbakk, Fosse fram. Thomas, tar du med deg Balal Reso? Ja, tar med seg Omar, Balal fortsetter løpet. Så velger han å vende opp i stedet for å skjære rett fram. Omar Fonsdal Gauti skyter nesten til hjørneflagget. Der det slutt. Moss har slått Drammen 8-1 på Meløs.